Dan, du må høre på meg. Dette er utrolig kjedelig. Nå må du gi deg med alle disse tullespørsmålene og satse seriøst på teknologi. Ja, men jeg har ikke noen spørsmål for teknologi. Det tar jeg på sparket. Okay. Ok. Ja, ta spørsmål nummer én, for eksempel. Spørsmål nummer én, ok. Fra hvilket land kom mannen som i 1920 lanserte ordet robot? Ok, vi skal fram til et land hvor han som lanserte navnet i 1920 kom fra. Det er spørsmål én, og vi tar etter et spørsmål, Alene, slik at vi er samkjørt her. Ja, da vil du vel ha et som er litt vanskeligere. Ja, vent litt, da tar vi svarene først. Ja. Ja, Lillestrøm, hva har dere svart på det første spørsmålet her? Tsjekkoslovakia. Og Sandnes har svart? Amerika. Jaha, dere rista litt opp i hodet her, og Trondheim har? Tsjekkoslovakia. Det er, stemmer det, Lenny. Er det Tsjekkoslovakia? Riktig svar er Tsjekkoslovakia. Ja, veldig bra. Det er... Skal vi få et spørsmål til, kanskje, som er litt vanskeligere? Klart du skal få det. Hva heter Hondas menneskelignende robot? Hva heter Honda, altså bilmerket Hondas menneskelignende robot? Oi, den har et navn, den altså. Ja. Akkurat som du, Lenny. Absolutt. Ja. Da tenkes det her, og vi skal fram til et navn. Og her har vi da litt nøling her. Men der må vi ha svar, tenker jeg, Lillestrøm. Hva har dere svart her? Robin. Aha. Sandnes har svart? Eibo. Og Trondheim har svart? Hondo. Hondo? Ja. Hva sier du til dette, Lenny? Hva er svaret? Det er feil alt sammen. Og riktig svar er? Asimo. Asimo, ja, da har vi det. Da tar vi det siste spørsmålet, Lenny. Det siste spørsmålet er, hvilken idrett er roboten Torpio konstruert for? Kan man rett og slett konstruere robot for idrett også? Selvfølgelig. Ja, da skal vi få se hvilken idrett er dette her. Vi har fått svar fra Lillestrøm. Hva med Sandnes? Vi mangler den. Se her. Og hva da med Trondheim? De har svart. Hva sier dere, Lillestrøm? Vi sier friidrett eller spyd. Spyd, altså, ja. Og Sanne sier? Tennis. Tennis. Og Trondheim? Robotfotball. Robot. Ja, fint. Ja, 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 selvfølgelig. Bra, Eskil. Og hva sier du, Lenny? Hva som er riktig svar her? Riktig svar er bordtennis. Og veldig nære, Sanne, men det er forskjell på bordtennis og tennis. Så da blir det ikke så stor utdeling her. Men Lenny, ja. Du skal få en applaus for å gi oss noen teknologispørsmål. Takk skal du ha. Takk til deg, Pierre Lissot. Det er du som har programmert dette. Fra Institutt for informatikk på universitetet.